igjen, og velkommen til Vanja Strikk. Denne videoen så skal jeg bare vise veldig raskt og kjapt hvordan du kan lage et midlertidig opplegg, sånn som jeg gjør på for eksempel lua litt på en snurr. Jeg bruker en bomullstråd, og det er fordi at bomull det hekter seg ikke fast i de ullfibrene som jeg skal bruke på, eller når jeg strikker da, med ull. På lua mi. Så jeg begynner med å lage en luftmaske, og det gjør jeg ved at jeg lager en løkke. Og trekker tråden igjennom. Det regner med at alle sammen kan lage en luftmaske. Altså en løkke da. Sånn. Så stikker jeg nålen inn. Jeg bruker en heklenål nummer 5. Og jeg vil hekle ganske løst. Og det er fordi at jeg skal strikke med pinne nummer 6, og jeg trenger litt store masker. Jeg kunne valgt å bruke en tykkere heklenål, men jeg har valgt nummer 5, for den ligger så godt i hånda mi. Ok, når jeg hekler opp til et midlertidig opplegg, så pleier jeg alltid å hekle en 5-6-7 masker flere enn jeg trenger til det midlertidige opplegget. Så hvis jeg eksempelvis skal lage et tynt skjerf nå, da, la oss kalle det, som bare skal ha 10 masker på selve strikketøyet, så hekler jeg 15 masker i denne luftmaskelenken. Så en løkke her, og så holder jeg litt godt tak i den, og så er jeg litt løs på labben altså, hekler litt løst, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Og det gjør ikke noe om vi tar 16 heller. Og så trekker jeg bare... Jeg klipper av tråden da, den jeg har nå er litt lang, men jeg trekker den bare gjennom den siste masken. Sånn. Og da startet jeg her nå i venstre side, og så avsluttet jeg i høyre side. Og da ser du at maskene mine i denne luftmaskelenken, de ligger som en V. Ser du det at de er samlet ned i spissen her, og så er de bredere her oppe. Så det ligger som sånne V-er i denne retningen, altså med spissen mot venstre og åpningen mot høyre. Og det er viktig når du skal strikke, altså lage det selve midlertidige opplegget, at du skal strikke opp maske fra denne lenken, så er det viktig at du strikker opp fra denne høyre siden, og ikke at du vrir og snur og legger fra deg den her og bytter om og at du er i feil retning. Og hvis du ikke får gjort ting med en gang, og du lager en lang luftmaskelenke og lar den ligge, så husk før du begynner å strikke opp masker i den, at du sjekker at V-ene dine går med spissen mot venstre og åpningen mot høyre. Så skal du snu denne lenken mot deg, og da vil du se at på baksiden her, skal vi se, her er forsiden, den er flat på forsiden, og på baksiden så har du en slags sånn undertråd som binder disse maskene sammen. Og det er i disse undertrådene her, disse løkkene her, som jeg peker på nå, at det er der vi skal strikke opp masker til strikketøyet vårt. Så nå skal jeg bare finne fram litt garn, og så skal jeg finne fram en pinne. Nå skal jeg passe på at ting er i fokus her. Altså den flate siden er her, vi vender den rundt og får disse her bulkene som står opp. Da stikker jeg pinnen min inn i den ene undertråden her, ene løkken i undertråden. Henter garnet jeg skal strikke med, og trekker den igjennom den undertråden. Da har jeg fått en maske på pinnen. Det er dobbelt garn, så det ser ut som det er to, men jeg strikker nå med dobbelt garn. Så går jeg videre, og nå har jeg da undersiden, ikke sant, opp mot meg, så det er disse bulkene som ligger på toppen her, det er dem jeg strikker oppi.
når jeg nå lager midlertidig opplegg. Her. Tar tak her. Sånn. Jeg kan snu det, så vil du fortsatt se at den flate siden blir da liggende på undersiden av maskene mine. Og så strikker jeg opp masker i denne undertråden da. Og så kan det tenkes at hvis du har heklet litt ujevnt, at du tenker at å, her ser jeg ikke helt hvor undertråden er. Snu rundt til den flate siden, og følg tråden. Tenk at det er den som går på tvers av, på en måte. Oi, hvor er jeg? På tvers av toppen på den forrige, eller på den forrige, eller neste masken da. Og hvis du har strikket litt ujevnt, og at du har noen masker som er veldig trange, så kan du hoppe over dem. Du må ikke strikke opp masker i hver eneste i rekkefølge. Du kan hoppe over den der, og så strikke opp i den der. Det går bra. Fordi at til syvende og sist så vil det se bra ut når jeg løsner denne gule tråden da. 2, 4, 6, 7, 8, 9 og 10 da, som et eksempel. Og det gjør ingenting om det er flere masker igjen på den ene siden her, og det gjør ingenting om du ikke begynte i den første masken her. Bare at det handler om at du må begynne i høyre side, altså der hvor du sluttet å hekle, det er der du må begynne å strikke opp masker. Og så er det jo sånn at når du da snur strikketøyet, så vil den første pinnen her, det vil være vrangsiden. Sånn, i de fleste tilfeller i hvert fall. Hvis du lurer på hva du skal bruke midlertidig opplegg til, så kan det jo være lurt, hvis du skal strikke noe i en retning først, og så i andre retningen etterpå. Sånn som jeg skal da på denne lua, da skal jeg strikke sammen de to kortendene, og derfor så vil jeg ha masker i begge ender når jeg skal gjøre det. Det kan være lurt, for eksempel hvis du skal strikke en barnegenser, så kan du ha midlertidig opplegg nederst. Så når genseren er ferdig, på ærmene for eksempel, så når genseren er ferdig, så kan du hekle på en kant eller et eller annet sånt, men da vil du i hvert fall få snudd arbeidet ditt andre veien, sånn at det er greit å kunne ha masker til å strikke ærmene lenger etter hvert, hvis man trenger det. Så det er flere bruksområder med midlertidig opplegg. Men jeg skal bruke det til lua mi som heter Litt på en snurr, og jeg håper at du vil strikke den. I så fall så får du ha lykke til med ditt eget prosjekt, og ditt midlertidige opplegg. Hei så lenge!